Hallo? Hei, Elias. Hva skjer? Nei, jeg kan ikke akkurat nå. Beklager. Jeg skal se en film. En annen skrekkfilm. Kanskje Halloween. Jeg vet om jeg så den, men altså... Kos film. Scream 3, kanskje? Så... Jeg kan ikke det, altså. Men ja, vi snakkes en annen dag, da. Ha det. Bare DVD-er. Halloween. Jeg elsker den filmen. Jeg må bare ta og se den. Here we go. Det er en film alle sier er ræva. Jeg burde kanskje se den en gang. Den her. Den er nice. Jeg håper alt har gått bra med regnskapet. Alt er ferdig med to streker under svaret. Ah, streker, sier du? Apestreker. Streker, liksom. Dette kommer til å gå så bra. Dette er fantastisk. Jeg kommer til å kose meg så mye. Dritt. Fy søren. Freaking sleepover. Søren, ok. Eirik, er du i live? Eirik!
bare en drøm. Det ble jeg faktisk skjønt fordi at jeg brukte finger- og smørplugger. Hvordan går det? Det går bra. Hvorfor måtte jeg komme? Ok, så jeg har hatt noen veldig rare drømmer i det siste. Spesielt en i går. Jeg så Eirik. Uh-huh. Og det var litt... Altså, jeg vet ikke om jeg har fortalt deg hva som skjedde for et år siden. Nei. Og nå er det nøyaktig et år siden det skjedde. Jeg må kanskje fortelle deg det. Uh-huh. Hva da? Jeg jagde den jeg trodde var hesten ned til kirka. Uh-huh. Men det var ikke hesten. Det var Lars. Og rett etter det, så kom hesten bak oss. Åh! Fy! Frick! Vi begynte å klikke. Men Lars kastet en stein på hesten, og vi begynte å løpe. Jeg bare løp dritfort, men så plutselig så hørte jeg Lars skrike bak meg. Lars! Jeg snudde meg, og der hadde hesten holdt meg fast. Lars! Se bak deg! Hæ? Lars, vent litt! Jeg var nesten fremme, Lars, men så kastet Eirik en røykbombe. Og etter han gjorde det, når røyken forsvant, så var begge to borte. Det kan være en liten mulighet for at Lars fortsatt er i livet. Lars i livet? Ja, men... ja, bare hvis det er en liten mulighet, så synes jeg at vi skal lete etter et skjulested. Jeg tror jeg vet hvor det er, men det blir kanskje litt sent å komme nå. Jeg tror vi venter til i morgen. Ja, ok. Møte meg klokka 6. Fikk jeg deg, Bastian. Jeg ventet et helt år på dette. Virkelig? Har du ventet et år på det her? Jeg tok Eirik. Hesten er neutralisert. Tror jeg går.
Hvor Elias? Det så lenge nå. Ok, hvem det? Vent da. Det Elias. Vent.